noen som funnet allerede? Hei, hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min lille kanal. Nå står jeg utenfor skolen, for det er faktisk ingen steder her som er stille. Men som dere sikkert har sett i titlen, så skal vi leke hide and seek på hele skolen, eller hele A-bygget, for skolen er litt for stor for at vi orker hele skolen. Vi er fem lag med to personer på hvert lag. De fem lagene består av Aurora, Charlotte, Celine og Ine, Dima og Matt, Vegard og Kristoffer, og Martine og Katrine. Vi har to personer som skal lete, meg og Håkon. Han er ikke her fordi han er alltid for sent til å møte opp, så jeg bare setter inn et bilde av den her. Reglene er veldig, veldig enkle. Det er tre regler. Ikke gjemme seg på noen sitt rom, ikke gjemme seg bak låste dører, og ikke gjemme seg ute på tunet, men alle balkongene er lov. For å gjøre det ekstra spennende, så må alle sammen flytte seg hvert 50 minutter. Lagene får poeng etter rekkefølgen de blir funnet, og det kommer en del 2 neste uke, så du må faktisk vente helt til neste uke for å finne ut hvem som vinner. Let's go! Ok, Pato! Hva var det reglene var? Hvor skal vi? Ok, vi må ha omvendt psykologi. Skal vi stå bakom der? Ja. Nei, faen ikke her! Kom, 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 jeg har et plan. Det går bra, ok. Men let's go faktisk gå. Vi har jo jævlig dårlig tid, vi har 2 minutter. 2 minutter. Jeg kan ikke tape at alle er gode, jeg vet ikke. Er det så kjærlig med meg? Ja, men det er bra. Ja. Vi har det som mål å bli funnet først. Nei. Ok. Da har vi. Nå skal vi vise deg hva vi har i bøttekotten. Da har vi gjemt oss i bøttekotten. Vi har bæsjebøtta. Vi har bæsjekoppen. Vi har bæsjevasken. Hvem leter hvor? Jeg kan ta... Skal vi liksom splitte oss i to og ta første etasje først? Så jeg går bort til Gjøkered og sånn. Og så tar jeg bort til der. Bort til der. Halla, PK. Halla, balla. Nå er det hide and seek på hele skolen. Jeg har en syk. Vi tar en Mr. Nordic ut av i fyr. Yeah. Mr. Nordic. 3, 2, 1. Oh yeah, yeah, let's go, let's go, let's go. My African whales are saying they are people here. I told you, I find them a fun. I got you, bitch. Marlen mitt var å bli funnet først. Jeg så ikke, okay? Jeg bare gjettet. Det ser så teit ut. Jeg vet ikke, jeg må se stemme. Lys og sånn. Er det noen som er funnet allerede? Ja! Aurora er funnet allerede. Det var hun mitt slåtte. De kommer til å finne oss her. Ja, for dumt jo så teit. Du må føle deg som livet mitt er det som jeg bruker nå. Jeg føler deg mislykka. Har dere noen inntrengere her? Gotcha! Helvete da! Ja, men det er skikkelig creepy. Se her. What even is this? Å, fy faen. Vent litt. Listen. Ok, nå er vi på bøttekottet. Det sa vi ikke. You didn't see nothing. Hva? Det er det beste hjemmestedet noensinne.
kan vi sitte med spill, og så bare tror de at vi går spill. Nice. Ble dere tatt? Ja. Ha, noobs. Så jeg i utkledning er litt gjemt som er sånn. Perfekt. Haha, fant deg, Selina! Jeg fant dere! Bra! Så du ikke at det var meg? Ja, jeg trodde det var Chris! Åh, så du tok det egentlig ikke oss? Jo! Dima! Det der så jævlig smart! En! Nydelig! Denne gangen skal vi faktisk prøve. Det hadde vært så kjipt. Hvis vi liksom satt dem inn her, så går vi liksom under bordet. Ja, ja! Vet du hvor det er busker? Denne er liksom jævlig til å bli tatt. Ja, men det er sånn. Det er så stygt åpenbart. Hvis du begynner i G3, og jeg begynner i ghetto eller noe sånt. Jeg begynner på Grete. Du begynner på Grete. Du begynner på Grete, jeg begynner i Gretro. Ja. Er det Grete og Grete, du tar Guro. Sleipe jævler. Fuck! Jeg visste at du tatt det en gang! Samme plass som Aurora og Charlotte. Hæ? Nei! Jeg visste det. Jeg visste det. Har du sett noe, Alexandre? Ser vi sånn? Ser vi sånn? Ser vi... Ser vi bare? Og skal vi filme sånn? Vi gjør det! Jeg tok 2 stykker på en gang! Jeg tok 10. What? Ja, de var bak døra, ja, og Mart og de var det. Somebody have fixing something? Kanskje fordi vi er her inne på Aurora sin papir. Parfymen lukter veldig godt. Og jeg kjenner igjen parfymen din. Nei, gjør du? Ja. Jeg lukter på bjørnen. Nei! Nei! Vi satt under det borte i sted. Ja. Two boys walk. Two boys walk, Bente. Som dere også har fått meg. Her ja! Takk. Jeg vil gjerne takke mamma og alle søskene mine. Og Kristoffer. Ingen bryr seg, Vegard. Etter første episode er det uavgjort mellom gutta, men husk å følge med neste episode, fordi poengene kan fort endre seg. She's a Mona Lisa. Everyone's like